Velkommen. Vi skal i denne filmen se på initialbetingelser, og vi fortsetter å se på eksempler fra forrige film. Vi så tidligere at hvis vi hadde en enkel differensialligning på formen y derivert er lik 2x, så kunne vi finne den generelle løsningen y ved å ta det ubestemte integralet på høyre side, og da fikk vi x i annen pluss integrasjonskonstanten c. Og litt avhengig av hva vi lot denne c være, så ville vi jo da få forskjellige løsninger av differensialligningen. Vi fikk denne kurveskaren da, med mulige løsningsfunksjoner. Hvis vi skal finne en eksakt løsning, så kan det være at vi får oppgitt noe informasjon, initialbetingelser, som gjør at vi finner en eksakt løsning. Det betyr da en verdi av c. Hvis vi sier at det for x lik 1, så er det slik at y er lik 3. Da kan vi veldig enkelt løse denne ligningen, fordi hvis vi løser med hensyn på c, så får vi at c er lik y minus x i annen. Og setter vi inn det vi har av verdier, så har vi at y er lik 3, og x i annen innsatt x lik 1, det blir jo bare 1. Og da ser vi at c er lik 2, og den eksakte løsningen av differensialligningen blir da y lik x i annen pluss 2. Og da har vi brukt initialbetingelser for å finne en eksakt løsning av denne.